i Faderens och Sönens och den helige Andes namn. Välkommen till denna färgningen av påsken. Selv om vi inte kan samlas i det samma kyrkohuset, kan vi dela det samma budskapet. Kristus är uppstanden. Ja, han är i sannhet uppstanden. La oss alla be. Allmäktige Gud, himmelske far, vi priser ditt hellige namn och tackar dig för den stora nåde och barmhärtighet att du gav din son för våra synder och reste ham upp för att vi skulle bli rättfärdiga för dig. Vi ber dig, ge oss din hellige ande så vi må leva i kraften av hans uppståndelse och efter detta liv väckas upp till det eviga liv. Med din son Jesus Kristus, vår Herre, som med dig och den helige ande lever och råder, en sann Gud från evighet och till evighet. Amen. Og der Jesus Kristus sier, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og av all din forstand. Dette er det første og første budet.
men det andre er like stort. Du skal elske din neste som deg selv. La oss føye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, du har vist oss din gode vilje på livet. Almhjertige Gud, vær meg synder nådig. Trofaste Gud, gi oss visdom og mot til å gjøre din vilje. Guds ord sier, dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss for all urett. Det står skrevet hos profeten Jesaja, hvor vakre de er der de løper over fjellene, føttene til den som bringer bud, forkynner fred, bringer godt budskap, forkynner frelse og sier til Sion, din Gud er konge. Hør vaktmennene dine roper høyt, de jubler alle sammen. For med egne øyne ser de at Herren vender tilbake til Sion. Bryt ut i jubel sammen, dere Jerusalems ruiner. For Herren trøster sitt folk. Han løser Jerusalem ut. Herren viser sin hellige arm for øynene på alle folkeslag. Hele jorden får se frelseren fra vår Gud. Slik lyder Herrens ord.
Det står skrevet i Paulus brev til romerne. Ingen av oss lever for seg selv, og ingen dør for seg selv. Om vi lever, så lever vi for Herren, og om vi dør, så dør vi for Herren. Enten vi da lever eller dør, hører vi Herren til. Det var derfor Kristus døde og ble levende igjen, for at han skulle være Herre over både levende og døde. Slik lyder Herrens ord. Det står skrevet etter evangeliet hos Matteus. Da sabbaten var over, og det begynte å lysne den første dagen i uken, kom Maria Magdalena og den andre Maria til å se til graven. Mer ble det lagt i jordskjelv, men Herrens engel ser ned fra himmelen.
gikk fram og rullet seg til siden og satte seg på. Han var som et lyd, Cedric, og drakten var hvit som snø. Vaktene skalv av redsel da de så ham, og de ble rivende som døde. Men englen tok til orde og sa til kvinnene, frykt ikke. Jeg vet at dere leter etter Jesus, den korsfestede. Han ikke her. Han har stått opp slik som han sa. Kom og se stedet hvor han lå. Skynd deg av sted. Si til disiplene hans. Han har stått opp fra de døde. Han går i forveien for dere i galleriet. Der skal dere få se ham. Nå har jeg sagt dere det. Da skyndte de seg mot begraven, redde med jublende glad, og de løp til å fortelle til disiplene. Og så Jesus kom mot dem og sa, «Vær hilset!» De gikk fram og omfavnet føttene hans og tilba ham. Jesus sa til dem, «Frykt ikke! Gå og si til mine brødre at de skal dra til galleria. Der skal de se meg. Slik blir du det hellige evangeliet.» Kristus er oppstanden. Det er påskens jubelrop. Det er troens gledesrop. Det er grunn til å glede seg. Og noen har brakt oss dette gode budskapet. La oss spore budskapet tilbake til hvor det har sin begynnelse. Så vi kan skjønne at han har stått opp, er mer enn ord. Det er troverdige ord. Se for deg byen Jerusalem. I de smale gatene er det tett av folk. De har kommet sammen til å feire den jødiske påsken. Og til Jerusalem kommer det en gruppe mennesker. Sammen med sin rabbi, sin messi. I løpet av dagen har gruppen hatt et festinntog i byen. Mesteren deres har blitt hyllet som konge, som Messias. Sian har vært han som kommer i Herrens navn, og ropte folk som stod langs veien, og viftet med palmegrener slik vi ville vifte med et flagg. For disiplene må dette ha vært et av høydepunktene i livet deres. Disiplene har offret mye. Blant alt har fulgt sin mester. Det de har håpet og ventet på ser ut til å bli oppfylt når de er på vei inn i Jerusalem. Endelig så ser det ut til at nå er det rett før mesteren deres skal tre frem. Og alle i byen skal se, ja, dette er virkelig Messias. Den Gud har salvet til kongen. Messias har kommet til Jerusalem. Denne påsken. De har sannsynligvis også ventet at nå kommer tiden til at vi skal få belønning for alt skyldet vårt. Om kvelden samles disiplene sammen med mesteren og feirer påskemåltidet. Og fra å være et minnemåltid med et folk som har blitt frelst fra slaveri, gjør mesteren måltidet om til å handle om, gjør dette til minne om meg. Etter måltidet skjer mye på kort tid. Mesteren blir forrådt, tatt til fange, torturert, drept og begravet. For oss som hører Jesu lidelseshistorie i
eftertid, i lyset av oppstandelsen, så får vi bare delvis med oss disiplenes opplevelse av redsel og katastrofe. Det ser ut som alt tatt. Disiplene flykter. Disiplen Peter så redd at han sverger på at han ikke kjenner Jesus. Du en av dem, sier noen i byen til ham. Og Peter nekter tre ganger at han kjenner Jesus. Peter har nok fryktet at han ikke kommer levende ut av byen. At han ikke kommer tilbake igjen til familien sin. At han aldri mer skal ro på fiske, eller se Gud og si igjen der han på øyne. Etter korsfestelsen, så gjemmer flere av disiplene seg i det huset de tidligere har feiret nattverd med Jesus. Disiplenes redsel er der både fordi de er redde for å bli fanget, straffet, drept. Men redselen er enda større fordi disiplene ser ut til å tro at de har løyet opp Gud. De har fulgt Jesus som om han var Guds utvalgte Messias. Messias kan ikke tape. Den som virkelig er Messias, viser det ved å seire. Så når Jesus fanges og drepes, ydmykes på korset, så er det rystende for disse dypt troende menneskene som har forlatt alt for å følge Jesus. Jesus dør, det for disiplene et tegn på at vi tok virkelig feil. Han døde, hvordan kan han da være Messias? Hvordan ser Gud på oss som har løyet skyld om hvem som er Messias? Og det midt inn i denne dypeste sorgen at det skjer noe med disiplene. De går fra redsel til ro, fra motløs til modig, fra å skjule seg bokstavlig talt bak en låst dør opp i andre etasje på det huset hvor de feiret en annen vei, til å si, her jeg. Hør hva jeg har å si, Jesus Messias. Han virkelig frelseren. Og disiplenes liv blir omformet av et budskap, at graven tom. De ser at graven tom. Og de møter Jesus som den oppstandende Jesus Kristus. Disiplene vender om. Det som vender om på deres liv er at de opplever at Jesus virkelig har stått. Og med det ser de at Jesus virkelig Messias, Herre over dødens mann. Og fra disiplene går budskapet videre, ut i verden, og helt frem til oss som deler ordene, han har stått. Ordene kommer til oss, og bringer godt budskap. Kan vi tro da, slik disiplene trodde, og hadde tillit til den oppstandende Jesus Kristus? For det disiplene så, det får vi via ord. Tro på ordets budskap. Den tro vi invitert til, en tro som tåler spørsmål. Virkeligheten tåler at det blir sitt spørsmål ved den. Så la oss se på forholdet mellom ord og virkelighet. Når vi søker i stråget etter virkeligheten, så bruker vi i ord lager vi spørsmål, i ord mot.
tar vi svar. Når alle spørsmål og alle svar er innenfor fråget, hva forbinder da fråget med virkeligheten? Alle spørsmål og alle svar som kan lages i fråget, ender ikke skylt opp med hva har jeg kilde til? Hva tror? Hvem tror jeg på? Det er tilliten som er forklaringen. Det er troen som er svaret. Det er via troen vi overskrider det menneskelige fråget til grensen og får adgang til virkeligheten. Virkeligheten som de ordene vi har delt åpner opp for, er for ingen av oss lever for oss selv, og ingen bør for seg selv. Om vi lever, så lever vi for Herren. Om vi dør, så dør vi for Herren. Enten vi da lever eller dør, hører vi Herren til. Derfor, det var derfor Kristus døde. Ble levende igjen, at han skulle være herre over både levende og døde. Det er dette som er Gud som forkynner fred, bringer godt budskap, forkynner frelse. Frelsens form er korset. Jesus soner på korset for oss. Det hele er fullbrakt av Jesus. Se mot korset. Tenk korset som åpne armer, som ønsker deg velkommen, som gir en hjertelig omfattelse. Kristus er oppstanden, og du er velkommen til å være med og si, ja, han er i sannhet oppstanden. Ære være Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd, som var er og blir en sann Gud fra evighet til evighet. Amen. La oss bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen.
La oss be vår hellige bønn. Fader vår, du som i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket ditt, og makten og æren i evighet. Amen.